Vi klarer mye varme, Jonny August, det får råd, Espen Sørre Rødberg. Og vi stikker, og det Espen Sørre med 40 meter, så kommer råd, kommer råd. Det Espen Sørre med råd. Ja, Jonny Hauge legger seg på tre der. Ja, han ligger bak råd og Bernsjøt. Det faktisk, ja, du har rett, det Espen Sørre. Kommer ned i svingen og trøkker råd på Sørre, og så går råd på innsida. Det kommer også Hauge følger, og Rune Berntsen følger og fatter. Får vi se nå, det Hauge som stikker rett til alternativsporet med sine form. Sammen med Sørli da. Da er det Roald som har føringa. Så er det jo på andre Rune Berntsen. Har med seg Jonny Hauge på hjul. Det er litt av luke da. Ned til Espen Sørli. Kommer da. Siden av en breit her da. Kommer det. Så er det Hauge på.